Da er vi her inne fra Holmenkollen. Vi skal nå vise deg hvordan du lager en kolde tomtegløgg. Så bruker vi polsk vodka, stråvodka. Så har vi grønn Lipton te. Og så en kopp da. Her er koppen, Thomas. Her er koppen. Da er det en del med tomtegløgg, som du ser. Går bra om vinteren. Også til annet enn julebruk. Nå har vi en del der, litt sånn for slump. Og så skal vi ha stråvodkaen. Det er egentlig det viktigste. Også ser du strået her i plassen. Med eget god årgang. Nå kommer det. Nå er det en del over hele på årgang. Sammen. Og da har vi en kollendram, håper du smaker.